Fra 1992 har statens rådgivende organ for språk og språkpolitikk priset 23 forfattere for framifrå bruk av bokmål og nynorsk i sakprosa. De siste årene har Språkrådet hver gang delt ut språkprisen til en bokmål og en nynorskbruker. Fra og med I år skifter vi på slik at språkprisen 2014 går til framifrå bruk av bokmål I sakprosa. De mer kunnskap og teknologi der I et samfunn, de mer avhengige dette samfunnet av presist skriftspråk. Språkdagen 2014 mener jeg har vist at arbeidet med terminologi må føres videre, systematisk og målrettet, med eller uten 10 nye medarbeidere I Språkrådet. Og det arbeidet henger ihop med det målet som Stortinget har sett for et samfunn med to komplette samfunnsbærende norske språk, senest manifestert ved at Stortinget I år vedtok grunnlova på bokmål og nynorsk. På veien til det målet dukker mange problem opp, og noen av dem har sannelig vært vist fram I dag. Et av dem samlet en tidligere prisvinner I uttrykket «bokmålsbrukerens manglende selvtillit». Året var 1999, men utsegnet nok fremleis diverre relevant. Mange bokmålsbrukere for lite opptekne av sitt eget språk, og gir I stedet øket sosial status for engelsk og lågere sosial status for nynorsk. Særlig næringslivet, kulturindustrien, teknologimiljøer og høyere utdanningsinstitusjoner har mye ugjort for at bokmål skal bli et av de komplette samfunnsbærende språkene I Norge. Som nynorsk bokmål faktisk et av de 100 mest robuste skriftkulturene I verden. Årsaken ligger ikke minst I de mange samfunnsinstitusjonene, strukturerne, støtteordningene og spredningsmekanismene for skrift som gjennomsyrer det norske samfunnet. Utgangspunktet altså det beste. Men heller ikke den som I flertall ser alt. Flertallet kan gjøre mye som krever lite grunngiving og rettferdiggjøring, kan ta svært mye for gitt, som et mindretal alltid må streve for å oppnå, og reflekterer I liten grad over sin egen posisjon. Derfor finnes det ingen språkmuseum for italiensk I Italia eller for spansk I Spania. Derimot finnes det et museum for baskisk I Spania og to museum for oksitansk I Italia. I Norge har mange bokmålsbrukere brukt mye tid på hvordan bokmål skal skrives. Det faktisk tilfellet. Og for få har vært opptekne av at bokmål blir brukt I flest mulig sammenhenger I samfunnet. Den norske hverdagen preget av press fra bokmål mot nynorsk. Mange arbeider med den saken. I Norge det også et press mot bokmål fra engelsk. Det mye ugjort. Og jeg vunner Språkrådet. Jeg sitter I den strategiplanen fra 2015 til 2017 som styret vedtek om en knapp måned. Språkrådet skal være der språkbrukerne det har jeg sagt hvert år vi deler ut denne prisen, og jeg tek opp at den setningen I år også. Hvert år gir vi våre språkråd ut til de mange tusen I deres hverdager, og innover til de mange I forvaltningen og våre politiske overordnede. Hva som god språkbruk, markerer vi først og fremst ved å markere de beste og heidre de med språkprisen. Den prisen kan gå til kandidater på alle samfunnsområder, til en person eller en gruppe, og den kan gives for et enkelt verk eller en større produksjon de siste 5 årene. Prisvinneren får et diplom som fortjener veggplass og 100 000 skattefrie kroner. Om det skattefrie betyr kanskje ikke alt for alle prisvinnere, men for de fleste. En jury oppnemt av styret vurderer alle kandidatene og avgjør hvem den ene skal være. Styret strør blommer, ikke sand, på vedtaket. Juryen har altså siste ordet. Førsteamanuensis Karianne Skovholt har vært juryleder, og med seg har hun hatt forfatter og journalist Morten Strøksnes, journalist og språkarbeider Tidre Rem, og bibliotekfaglig direktør Kjartan Veble, og de synes jeg godt kan få en applaus. I år har juryen drøftet og vurdert 32 kandidater, og det har konkludert. Grunngivningen for den konklusjonen sier noe viktig om hva Språkrådet mener, særkjenner prisvinnerens innsats for godt norsk
god norsk i sakprosa, i år altså på bokmål. Vinneren av språkprisen 2014 har vært et kraftsentrum i norsk litteratur i 26 år. Vedkommende har ikke påkalt juryens oppmerksomhet ved å rope høyt eller med publikumsfrierier, men gjennom alvor og vilje til opplysning. Siden starten har de formidlet litteratur samt tanker, teorier og ideer om litteratur, film, kunst, vitenskap og politikk på en eksklusiv, men ikke ekskluderende måte. Grunninnstillingen er kritisk, men også nysgjerrig. Tekstene som vinneren formidler er ofte skrevet med respekt for det smale, og de er preget av en filosofi om at det som er viktig ikke kan eller skal gli rett ned. Vinneren tar for gitt at leserne har like stor kjærlighet og interesse for verden, livet og språket som avsenderen selv. Det som ved første øyekast ser ut til å være for spesielt interesserte, viser seg ofte ved nærmere ettersyn å være spesielt interessant. Vinnerens kjennemerke kan sies å være den langsomme formidlingen og fordypningen, en kvalitet som står i sterk kontrast til hastigheten og de kjappe meningsutvekslingene i kommentatorfeltene og i sosiale medier av i dag. Slik sett kan det se ut som om vinneren kjemper mot dårlige odds i en tid der omløpshastighet og antall klikk ofte overskygger innholdet. Et hovedbudskap fra vinneren synes å være: vi må anstrenge oss for å kunne formulere nye tanker. Det krever tid og konsentrasjon. Vi har her å gjøre med en kollektiv forfatter og en institusjon i en felles nordisk litterær offentlighet. Der mange medier har avviklet språkvask og korrektur, har redaksjonen svært høye standarder for tekstbearbeidelse. Hver artikkel står frem som tematisk og språklig gjennomarbeidet. Det skinner gjennom at medarbeiderne setter sin ære i å publisere noe som er mest mulig fritt for slurv. Redaksjonen fremdyrker og gir rom for ulike uttrykksmåter og stileier. I tidsskriftet finner man et stort spekter av uttrykksformer, fra eksperimentell kunstprosa til polemisk og skarp essaystikk. Et fellestrekk ved artiklene er at de er befridd fra akademiske og journalistiske klisjeer, og har en gjennomskuende innstilling til maktspråk. Selv når temaet er teoretisk komplekst og angår en eller flere akademiske disipliner, er tekstene aldri mer preget av spesialistspråk enn de må være. Tidsskriftet henter impulser fra andre lands litteratur, har egen blogg og nettsidepubliseringer, og har dessuten bidratt til å utvide sakprosa-begrepet til å omfatte multimodale ytringer med sitt format visuell sakprosa. Språkprisen 2014 for fremragende bruk av bokmål går til tidsskriftet Vagant. Redaktør Audun Lysholm, velkommen fram.